Hei alle sammen, dette er Gamer for Fun, og velkommen til part 8 og siste episode av min Blåfjell til PC på norsk Let's Play. I dag er det julaften, og siden det er julaften så får dere en litt lengre episode enn det som har vært de to siste gangene. Så da tar vi bare og klikker på saven vår og fortsetter der. Her ser vi da hvor mye av puslespillet vi har gjort ferdig. Så vi har kun 6 puslespillbiter igjen før vi har rundet spillet. Og alle sammen er vanskelighetsgraden vanskelig. Så for å da kunne komme oss ut av Blåfjell og ned til bygda, så trenger vi å samle litt mer blåbærsaft. Så da snakker vi med Skrukke her borte. Og nå har vi faktisk fått låst opp siste del av runddansspillet. Rødnissejenta spiller også runddansmusikk. Og maken til den har vi aldri hørt her i Blåfjell før. Det er den raskeste sangen av disse, så her gjelder det å følge godt med, slik at man faktisk rekker å trykke på piltastene når man skal det. Det du kan gjøre, kan ikke jeg, og du kan ikke det samme som meg. Men hvis du vil som jeg, så kan jeg lære deg, så kan du lære meg. Når jeg har lært deg, og når jeg har lært det som du lærte meg, så kan vi begge det samme. Du og du og du og du og du og du og jeg. Vi er forskjellige, du og jeg. Kanskje du sier ja når jeg sier nei. Og når jeg er litt glad er du kanskje litt nei. Og når jeg er litt nei er det bra med deg. Men når du er litt glad smitter det på meg. Så er vi begge det samme. Du og du og du og du og du og du og jeg. Du og du og du og du og jeg. Du og du og du og du og du og du og jeg. Du og du og du og du og jeg. Å, det var moro! Og så blir vi så gode og varme i kroppen av å danse runddans. Trykk mellom... Så det var da den siste vanskelighetsgraden i runddansspillet. Så nå har vi 28 puslespillbiter, og en del mer av blåbærsaften. Kurte, vil du lære å lage den nye fargen? Så for å få enda mer blåbærsaft, så tar vi gård og snakker med blåmor og blåfar. Og de har da innsett at den nye fargen må lages med rødfarge, så da får vi muligheten til å spille det siste av boblespillet, hvor da den nye fargen lilla har blitt med. Der var vi ikke raske nok, så da må vi begynne på nytt igjen. Så det spillet her er jo det som tar lengst tid å fullføre i Blåfjell-spillet. Rett og slett fordi det er såpass mange baner. Det var vi litt for trege der også. Da må vi prøve på nytt igjen.
Der fikk vi fjernet litt bobler. Det bra, for det var like før vi kom under streken. Det blir litt lettere siden alle fargene på rekke og rad. Da når vi har to grønne her, så det bare å få bort det. Mens vi venter på rød, så må vi da bare å skyte litt på siden her. Her ligger alle fargene på rekke og rad vannrett, bortsett fra de to øverste radene som har litt forskjellige farger i seg. Da vi på brett nummer 25. Her ser vi da, hvis vi klarer å skyte på siden her perfekt, så kan vi ta og slå ut alle sammen med en gang. Da må vi ha perfekt vinkel. Det ikke så lett. Så da tar vi bare og feiler det brettet her, slik vi kan prøve på nytt igjen. Så der var det bra vi fikk grønn, for da fikk vi tatt hele den delen ned. Jeg vil gjerne få rette en stor takk til alle dere som har fulgt med på denne julekalenderen her. Det første gang jeg har gjort noe sånn som dette, så jeg setter veldig stor pris på alle de gode tilbakemeldingene og likesene. Så tusen takk for det. Hvis du vil se det innholdet jeg har planlagt for neste år, så husk å klikke på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det allerede. Så dette da det nest siste brettet, nemlig brett nummer 29. Der feilet vi den, fordi vi var litt for trege der. Her får vi litt bedre utvalg av fargene, så kan vi bare skyte på.
har vi bare grønne bobler igjen. Så dette er da det siste brettet, brett nummer 30. Det gikk ikke helt der, da må vi prøve på nytt igjen. Det var moro. Så da klarte vi det siste brettet på fargespillet. Skjulet er flink til å blande farger. Trykk. Tenk at vi to var så redde for røde nisse jenta Blåfar. Under den røde lua er jo en fin liten nisse. Akkurat som det er under de blå luene. Det er da bra at både Blåmor og Blåfar endelig innså det. Så da tar vi og går ut av blåværshula, fordi vi har nå fullt med blåværsaft og 29 puslespillbiter. Jeg må være forsiktig hvis jeg skal hoppe over blåbekken. Jeg må komme meg over til andre siden av blåbekken. Så da har vi fått låst opp nummer 3 av over blåbekken. Så det skal da være den vanskeligste versjonen av dette minispillet. Så da når vi hoppet over hit, så må vi bare ta og hoppe tilbake, slik at vi kan komme oss over på den andre steinen. Vi satser på at det kommer en liten tømmerstokk her, som går litt fortere. Det rakk vi ikke, så da må vi hoppe tilbake på den steinen her, og tilbake på denne tømmerstokken. Så der klarte vi å komme oss over på den lille til slutt, og da kommer vi oss over til brett nummer 12. Vi ser jo at grafikken på toppen her er fortsatt litt feil, så det er et eller annet med oppløsningen på skjermen og spillet mitt som gjør at teksten blir litt rar. Hei-ho, må denne dagen bli god! Hei-ho, må denne dagen bli god! Hei-ho, må Så da klarte vi å komme oss over til andre siden. Denne ser ganske lett ut, for vi bare hopper over disse stokkene her. Hvorfor jeg ikke klarte å komme over der, det var vel litt rart, men se om jeg hoppet. Men der kommer vi oss hvertfall over. Så da er vi på brett nummer 14. Så denne gangen har vi en bevegelig slik synkestokk. Hopper over på den steinen her, og venter på at det kommer enda en tømmerstokk på siden her. Så er vi på det 15. og siste brettet. Så den så litt vanskelig ut, men den var egentlig ikke så veldig vanskelig. Trykk mellomromstasten for å gå tilbake. Da har vi gjort alt av det også. Vi har litt over halvveis med blåværsaft og 30 puslespillbiter. Turte? Hei! Så hvis jeg ikke telte helt feil, så er det bare 3 biter til. Kanskje jeg skal ta en bygdetur? Så siden da grådureren ikke er lenger i Blåfjell, så må vi ta og gå på ski ned til bygda.
Oi, her er det mange bygdefolk. Jeg må liste meg så ingen ser meg. Her må jeg passe meg så ikke bygd... Så dette er da det siste snikespillet, og det som kommer til å være det vanskeligste av alle tre. Så da gjør vi oss klar til å løpe forbi de to her. Når den siste også ser andre veien. Der klarte vi å komme forbi de. Så siden siste bygdefolkmannen tar og går rundt denne bilen, så må vi gå på andre siden av han. Åh, ingen av bygdefolkene så meg. Trykk mellomromstasten for å gå tilbake. Så det var da det siste snikespillet, og da er vi ferdig med det. Vi har 31 puslespillbiter, og halvveis av blåværsafta. Lille gutt, det er dårlig gjort at vi må sitte i fengsel. Bare fordi vi ryddet søpplet fra bygda. Vi sitter ikke i fengselet fordi vi ryddet søpplet, Mamsen. Vi sitter her fordi vi kastet søpplet i Blåfjell. Og for siste gang så får jeg en liten samtale mellom Mamsen og lille gutt her nede. Søppel? Jeg kommer meg nesten ikke forbi, jo. Kanskje jeg kan rydde litt i søpplet, sånn som de bygdefolkungene gjorde? Jeg kommer meg ikke forbi all denne bygd... Så her er den siste og vanskeligste versjonen av søppelsortering-utfordringen. Så er det viktig å være veldig presis og klare å ta imot alt søpplet, før det detter på bakken. Da klarte vi akkurat å ta imot den. Den boksen gikk vi da glipp av. Vi må prøve å ikke miste for mye da på bakken. Den gikk vi glipp av der. Cirka 60 sekunder. Vi har bare tre forsøk igjen på å miste ting på bakken. Den boka klarte vi akkurat å rekke. Da bommet vi på feil container der. Glass og metall kan vel egentlig gå i samme container, så derfor er det litt rart at vi har to forskjellige container for dem. Men det er vel fordi at man skal gjøre det litt mer vanskelig. Den glasset fikk vi ikke tak i, så da kan vi ikke miste noen flere hvis vi skal klare den banen her. Nå er det veldig intenst. Fikk akkurat tak i den glassflasken der, og der er heldigvis tida ute. Trykk mellomromstasten for å gå tilbake. Så da klarte vi denne søppelsorteringsutfordringen, og det var bra, for det var den absolutt vanskeligste av dem. Så da har vi bare ett minispill igjen, hvis jeg husker riktig. Vi ser at vi har 32 puslespillbiter, og nesten fullt med blåværsaft. Hvordan klarer bygdefolk å puste når det er så mye gråluft? Og her er det mange bygdefolk å skremme. Jeg tror jeg er så lei av at bygdefolkene lager gråluft og kaster fra seg søppel overalt. Så det bør ikke bli for vanskelig det siste skremmespillet her. Jeg vet ikke helt om vi har egentlig noen poenggrense for å klare det eller ikke. Vi har i hvert fall 10 på oss da. Så det gjelder å følge godt med å sikte på de vinduene hvor det faktisk er bygdefolk. Her får du din søppelbygdefolkmann. Her får du din søppelbygde... Her får du din søppelbygdefolkmann. Da har vi 50 sekunder igjen. Her får du din søppelbygdefolkmann. Her gjelder det å være rask med sikte, for her kommer det veldig mange bygdefolkmenn, som Turte sier, veldig fort. Han er vel nok redd. Så vi får da se hvor mange poeng vi klarer å samle til slutt her.
og tjo! Vipp og tjo! Og tjo! Vipp! Og tjo! Vipp! Vi klarte faktisk akkurat å få 400 poeng før spillet var ferdig. Trykk mellomromstasten for å gå tilbake. Og her kommer da det siste og avsluttende videoklippet fra TV-serien. Jeg har laget vennevatter til oss. Å, så fint! Rødnissejenta. Igjen velkommen. Takk, tvilling. Dronningen kommer! Farvel, nissejenta. Vi blånisser låner og gir tilbake. Takk for at vi fikk låne deg. Nå gir vi deg tilbake til familien din. Jeg håper også bygda dere bor i får tilbake den rene luften, det rene vannet og den rene jorden. Tusen takk, dronning Fjellrose. Jeg skal gjøre så godt jeg kan. Og velkommen igjen. Velkommen igjen! Så dette var da siste episode av julekalenderen min for i år. Tusen takk til alle dere som har sett på. Dette er jo da første gang jeg har laget en Let's Play som julekalender på YouTube. Da er det ganske fint at alle dere har likt denne Let's Playen, og jeg håper dere har kost dere med denne i adventstida like mye som jeg har gjort. Så her har vi da rulleteksten. Den tar vi og venter på. Vi prøver, så ser vi hva som hender. Vi får det kanskje til, fordi vi begge er små. Så det var da Blåfjellspillet. Her ser vi at vi har fått alle puslespillbitene, og ser da hele puslespillet ferdig pusla. Og det er da bildet av Turte og Rødnisseungen, som tar og gir hverandre en nesekos. Hvis du har likt denne Let's Playen, ta gjerne og klikk på tommelen opp. Er du ny på kanalen min, ta og klikk på abonner-knappen, slik at du får varsler om neste gang jeg legger ut en ny video på YouTube. Og hvis du tror det er andre som også kunne ha likt denne serien her, ta gjerne og del den videre med dem også. Jeg har vært gamer for fun. Jeg håper alle sammen får en veldig fin julefeiring, og vi sees i neste video her på kanalen min.